Satt den satt fort. Skal vi HVS eller? Ja, ja. Oi, ja. Å, fy faen. Shit. Det var i droppen. Rått. Ja. Herregud, det går fort borti her, altså. Fy faen, første kast. Det er fin, den. Bare ta den inn. Oi. Liten kåling der, ja. Uff. Ja. Veldig fin release, da. Ja, jeg tror ikke det blir den største dag. Ja, vet du hva? De siste har vært lite, faktisk. Der, sånn. Nei, ikke veldig. Der er den der. Den er ikke så... Ja. Faen, jeg kommer ikke. Oi, ja, det er flaks. Jeg skinner litt enn jeg vil. Gjedde nummer to. Da er vi i gang. Eller gjedde nummer en i hov, da. Men gjedde nummer to i dag. Jeg håper den blir større, bare. Litt større, så blir det bra. Da slipper vi den. Bye bye. Oi! I helvete, det er gjedde, ja. Nei, det er faktisk ikke gjedde, tror jeg. Jo, det må være gjedde, herregud. Ja, da, hvis ikke det er gjedde, så er det... Da er det bra, altså. Nei, det er gjedde, herregud. Ja, vi må snurre av det. Gå bak, du. Så får hun der. Vi ser. Åh, han vil ikke være med. Han har ikke noe gire. Hvor er det villene, kamerat? Åh, bare vent litt, ja. Nå kjører du under nå. Ja. Gjedde nummer tre i dag. Den ble litt større, men det er fortsatt en liten tass. Men det hjelper. Nå må vi bare fortsette å ta flere. Bye bye. Helvete! Ah. Nei, det er jobber. Fy faen, det var dårlig hegg. Åh, det var dårlig mothegg. Uff, jeg kjente at jeg fikk vondt i ryggen. Åh, det er varmt. Ja. Jeg gjedde det her også, vet du. Er det? Ja, ja. Om dette er gjedde, ja. Det er ikke svær, svær, men... Eller er det? Faen, jeg blir helt sånn... Jeg blir ødelagt, jeg. Jeg tror vi tar en... Ja, det er gjedde. Åh. Det er en... Oi, faen, den er ikke så gæren, den. Vent da, vent da, vent da. Åh. Bare vent litt, tror jeg. Åh. Ah, fy faen. Jeg har ganske mye brems på nå, altså. Den er sterk, den der. Og tru... Åh, det er syre i underarma, kjenner jeg. Nei, han er ikke klar. Nå tror jeg han har kødda med sena. Nå tror jeg vi må prøve å... Kom igjen. Nei, jeg tror ikke han er gira. Nå tror jeg du må ta den
Der ja! Åh, fy faen! Ikke så stor denne. Denne. Der da. Nei. Den tar vi. Der er natten. Deilig. Quick release. Herlig! Litt over 4 kilo. Nydelig sak. Perfekt. Vi slipper den ut. Da er det bare å heve den. Oi! Nødde! Da vil vi se da. Oi. Herlig. Da er vi halvveis på turen. Nå har vi dratt opp så langt 7 edder. Ja. 8-7. Så det har ikke vært så gærent. De to største på 4 kilo. Så vi håper vi kan treffe på en større enn før vi gir oss i dag. Men jeg ser, det begynner å se litt sånn slitent ut. Men vi må ha gønne på, så se om vi treffer noe. Kan gå. Kan gå. Så bare fisker på videre. Into a world.